Du er lektor ved Nøtterøy videregående skole, og dere er på gult nivå, mens nabokommunene er på rødt. Hva er det som bekymrer deg ved situasjonen nå? Skal vi se, jeg er der for å snakke om Trump og Pentagon. Det, nå, dette er jo, lukter jo video på YouTube eller et eller annet sånt. Vi ser at vi har en lektor her som vi kan få inn. Jeg lurer på om vi har en stående utenfor her nå, ja. Så. Ja, ja. Da har vi dagens første forvirring.